Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og dette Kine fra Kines bokverden. Kanalen hennes selvfølgelig linket under, sånn at dere kan gå inn og titte på hennes videoer også. I dag så har jeg dratt med meg Kine på en mat på lørdag video, og vi skal lage noe som vi kaller puffmash. Det er Kine sitt navn på dette her. Inspirasjonen til oppskriften har vi fått fra boka til Tanya Burr. Dette er Tanya Bakes, som jeg og Guri har kjøpt på Amazon. Hun har en lignende oppskrift, men den ikke helt lik, så vi fant ut at da må vi gi inn et nytt navn. Det du behøver 150 gram med puffet ris, 50 gram med smør, 300 gram med marshmallows og litt kokesjokolade. Det første vi skal gjøre nå er å smelte smøret over medium varme på ovnen bak her. Så da må vi bare forflytte oss litt. Nå som smøret er smeltet, så heller Kine opp i marshmallowsen. Kanskje? Kanskje. Ok. Nå som marshmallowsen er oppi, så skal det da røres helt til alt har smeltet, og så skal det bli sånn glatt og fin røre. Det ser ikke sånn ut, men det er det det skal bli. Røra er klar, så nå skal vi bare helle den opp i den bollen her. Nå skal puffa risen oppi. Så jeg tar litt og litt. Og så legger jeg også litt utenfor. Sånn det. Sånn skjer når Pia skal lage mat. Og da bare rører vi sammen. Enklere sagt enn gjort, sier jeg. Ja, dette blir fint. Litt mer puffaris. Oi, oi, oi. Det ser skikkelig fancy ut. Når du gjør sånn. Så du det? Ja, jeg tror ikke vi skal ha noe mer oppi. Let go! Let it go! Nå skal vi kline dette oppi denne formen her. Kline er et veldig riktig ord, Kine. Ja, det var derfor jeg sa det. For vi prøver så godt vi kan. Altså, du kan også la det være oppi her. Åh, det ser helt magisk ut. Det er det verste, det ser jo så sykt godt ut. Ja. Se på alle de trådene. Altså... Bare... Her må du bevise at du har muskler nok til å lage den retten, da. Bare si for at jeg skal ta over. Altså... Det kommer nå. For å flate det ut, så fant vi ut at det funker ikke bare med sleiva. Så det vi skal prøve nå er en idé som Guro kom med. Vi legger et nytt sånn bakepapir over. Og så trekker vi en flat. Nå som vi har flatet den ut til vår beste evne, eller til vår Kines beste evne. For jeg øda. Men nå skal han i hvert fall inn i kjøleskapet i 30 minutter, sånn at han kan stivne, og så kommer vi tilbake og viser dere hvordan vi skal avslutte. Vi har smeltet sjokolade over et vannbad. Det var vanskelig å si. Et varmt bad. Ja, du kan ta det med deg i badet, og så tar du det. Så nå skal vi da drysse litt sjokolade over puff-mashen våres, som vi har tatt ut av forma og fjernet bakpapiret. Og da er Guro bedre på meg enn meg på det her, men vi bare går... Vi gjør så godt vi kan. Det ser bra ut det da. Og da kan du bruke så mye eller lite sjokolade som du bare vil. Men hvem er det vi prøver å lure? Vi går selvfølgelig for mye sjokolade. Jo mye, jo bedre. Ja. Det er ikke verre enn det vi. Jam, jam. Sjokolade, sjokolade. Jeg vil ha det. Det eneste som gjenstår nå er da å dele det opp i stykker. Du kan sette den inn igjen i kjøleskapet og la sjokoladen stivne litt, men hvem har tid til sånt? Ikke vi. Og da er det jo bare å skjære den opp i serveringsbiter.
Vi er tre stykker, så jeg tror det holder sånn her. Neida. Jeg skal kjenne litt mer opp, ja. Som Kine sa, voila! Da er vi ferdige. Sånn ble resultatet. Jeg, for det første så synes jeg de ser veldig fine ut. Nå skal jeg og Kine se hvordan de smaker. Altså den beste biten på hele videoen. Dette er jo grunnen i seg selv til å lage matlagingsvideoer, det er jo for å spise det. Så jeg har ikke skjønt det, med andre ord. Ja, takk. Å, herregud. Dere, prøv det her, folkens. Bare liksom, lag det her. Hvis jeg kan gi dere ett råd her i livet, lag det her. Det smaker himmelsk, rett og slett. Det var dagens video. Hvis dere har andre forslag til matretter eller desserter eller hva det nå måtte være vi kan lage på mat på lørdag, er det noe spesielt dere vil at vi skal prøve å lage? Guro skal lage suksessert etter hvert. Men det her da var våre, mitt og Kine sitt forsøk på en mat på lørdag. Og det var vellykka, det vil jeg si. Oh yes. Tusen takk for inspirasjonen til Tanya Burr. Og så sier vi tusen takk til dere for at dere så på. Hvis dere prøver å lage det her, så vær så snill, send oss et bilde og fortell oss hva dere syns. Fordi at det er alltid veldig gøy å se på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Husk å gå og sjekke ut kanalen til Kine som er linket under. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer fra Guro og meg. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!